Ja, hei. Dette Rune Fardal. Jeg befinner meg i Vågen i Bergen, og her som dere ser nesten som 17. mai. Foran meg så masse mennesker. Dere får ikke de inn akkurat her, fordi de går forbi oss, men dere ser alle seilskipene, eller alle gamle skip som ligger til kai her nå. Og kanskje skal ta og filme litt mer av de etterpå. De ligger jo utover hele Vågen her egentlig. Ja, vær typisk bergensvær, sol og flott, varmt her i dag også. Men jeg kom til å tenke på en ting som jeg må oppdatere dere på. Jeg nevnte jo denne saken i Bodø med denne barnevernssjefen der oppe, Rolandsen. Og etter at den kom ut, den jo nå sett av, ja, er det 16 000 visninger på YouTube og passert 6 000 på Facebook. Så den blir sett overalt. Det handler jo om fullstendig ufaglighet, løgner og bedrag. Det er rett og slett ikke faglig holdbart noe av det han driver med. Men nå begynner jo folk som har sett dette her å ta kontakt. Og kan jo oppdatere litt på den konkrete saken da. For vi slapp ikke alt. Vi slipper litt og litt, nemlig. Blant annet så gjaldt jo denne gutten som var utsatt for vold av en ansatt i barnevernet, hvor foreldrene fikk skylden. Men det var ikke bare denne gutten som ble utsatt for vold. Nesten alle barna i barnehagen opplevde det samme. Et vitne er truet av fosterfar i saken til å ikke vitne. Naboer av fosterfamilien, hvor dette barna er plassert, har sendt inn bekymringsmeldinger til barnevernet på grunn av den atferden fosterforeldrene driver med overfor dette barnet. Og det er kommet fram nå at barnet er instruert av fosterforeldre og saksbehandlere til hva han skal si. Og det er klart, Rolandsen har ansvaret for dette her, det er ingen tvil om. Fikk også nyss om en artikkel fra i Saltenposten er det vel, fra 2014. Og den handler om Rolandsen, for da jobbet han i Fauske. Han var det man da kaller kommunalsjef i Fauske. Og den saken handler om fosterforeldre som da klaget på barnevernet fordi det var ikke satt inn tilsynsperson, som jo da barn har krav på i slike saker. Og de holdt på i halvannet år for å få dette på plass. Og de koblet da inn fylkesmannen den gang, altså statsforvalteren. Jeg kan referere litt fra denne artikkelen. I 10 år har de vært fosterforeldre. Og for en tid tilbake henvendte de seg til Fauske kommune fordi de ønsket å bli fosterforeldre for enda et barn. Husk at dette er fra 2014. Men ble avvist av kommunen som ikke ville ha dem som fosterforeldre. Og da beskrev disse foreldrene dette er hevnakt fra kommunen. Årsaken til avslaget var at vi klaget Fauske kommune inn for fylkesmannen i Nordland. Og det som gjør dette interessant, det er jo når man ser hva barnevernlederen den gang i Fauske, Gunhild Westergaard, sa til Saltenposten altså, at dette ikke var en hevnaksjon og ikke personforfølgelse. Men de kunne ikke godkjenne oss som fosterforeldre, fordi vi hadde kontaktet fylkesmannen. Er ikke det hevn, liksom? Jo, det er det selvsagt. Westergaard avslår å kommentere saken til Saltenposten, og henviser til kommunalsjef Arve Rolandsen. Rolandsen avviser dette på det sterkeste er en hevnaksjon fra kommunens side. Han sier dette har med faglige vurderinger å gjøre. Vel, faglig. Fylkesmannen ga altså disse fosterforeldrene medhold. Kommunen hadde ikke sitt faglig på det tørre. Og vi ser altså, og like etterpå i denne her så står det, for noen uker siden gikk Fauske kommune ut og etterlyste flere fosterforeldre i kommunen, blant annet gjennom Saltenposten. Det er den samme mannen som i dag sitter som barnevernleder i Bodø, som altså
har en historik och en bagage fra Fauske. André på akkurat den samme måte der. Lyver til media jo åpenbart når grunnlaget for at du ikke får være fosterforeldre lenger etter 10 år fordi du har kontaktet fylkesmannen. Fordi Fauske da begikk lovbrudd. Og der sitter altså han den gang som kommunalsjef, altså sjef for de ansatte og hva de driver med, jamfør forvaltningsloven. Så står han altså og ljuger posten rett opp I fjeset her også, slik han gjorde med Bodø nu, som vi omtalte I videoen. Så følg med folkens, det kommer til å smelle I Bodø ganske snart. Vi har blitt kontaktet av flere, det skal vi ta litt etter hvert. For Rolandsen, han må gå av som barnevernssjef, det helt klart. Ok, og I mellomtiden så ja, tar jeg en tur rundt I Bergen her og ser litt på yrende liv her I Vågen. Jeg kan jo snu kamera litt grann, så kan dere få se at her det mye folk. De går overalt. Ok, da snakkes vi. Ha det bra.